Spøkeskremmemaskinen? Jeg tror det er min største oppfinnelse. Men den er diger, og den fyller halve verkstedet. Må den stå akkurat her? Tja, jeg trenger den egentlig ikke mer. For jeg er ikke redd for spøkelser lenger. Ikke redd. Gratulerer. Så, kan du få den greia bort herfra? Vær så snill. Jeg vet akkurat hva jeg skal gjøre med den. Percy? Percy, vent da! Percy, vent! Jeg vet du er glad i spøkeskremmemaskinen. Men hva skal du gjøre med den? Den er for stor til stallen din. Ja, du kan ha den på havna. Nei, da hadde den blitt rusten. Du kan jo... Jeg tar den med til Whiff. Nei, jeg tror ikke han har noen ekstra plass til den. Nei! Jeg tar den med til Whiff for å gi den til gjenbruk. Gjenbruk? Mener du kvitte deg med den? Jeg er blitt stor, Thomas. Jeg trenger den ikke lenger. Det er topp det. Gjenbruk er skikkelig bra. Men jeg kommer til å savne alt det kule på den. Som den kule radarantennen. Ja, og de kule nattbrillene. De er helt rå. Og lysene. Og sirenen. Wow! Det høres helt topp ut her inne! Hva sa du? Vil du se om det er sopp å finne? Hæ? Sandy bygget den så jeg skulle være forberedt på spøkelser. For vær godt beredt, så blir du ikke redd. Men nå er jeg ikke redd mer. Hei, dere! Jeg har sett etter dere overalt. Kom igjen, vi må komme oss til utkikkstoppen. Raska på! Hvorfor det, tror du? Det må vi finne ut av. Diesel! Hvorfor må vi skynde oss til utkikkstoppen? Alt regnet i går har avdekket noe der oppe. Ingen vet hva det er. Men det er stort og skummelt. Og kanskje det fortsatt er i livet. Oi! Kom igjen! Vi må skynde oss. Det blir mørkt snart. Vi tar en snarvei gjennom mørkskogen. Men mørkskogen er så mørk! Det går bra. Spøkeskremmemaskinen har så mange fine lamper. Ja! Kanskje det kan bli et siste eventyr for spøkeskremmemaskinen? Og det kan bli det største eventyret av dem alle. Denne tåken er ganske skummel. Jeg er ikke redd. Ikke jeg heller, men jeg liker å se hvor jeg skal hen. Percy, kan den radaren din hjelpe? Absolutt! Aktiverer! Det er noe stort foran oss. Hvor stort da? Som et spøkelse? Spøkelse! Ganske sikker på at det ikke er noe spøkelse. Mia! Hei, Mia! Hei, gutter! Hva driver du med? Jeg ble snudd rundt i tåken, og så ser jeg ikke lenger enn støtdemperen min. Og det blir visst bare verre. Vi må komme oss ut av mørkskogen. Jeg vil ikke gå glipp av hva som ble funnet på utkikkstoppen. Skulle ønske vi kunne se gjennom tåka. Vent! Nattbrillene mine kan se gjennom mørket og tåke! Følg etter meg! Hva ser du, Percy? Hæ? Stopp! Glad vi ikke kjørte i full fart inn i den. Men vi må få flyttet på den. Ja, har den maskinen en kali i seg? Nei, men den har en gripeklo. Ja, det har den! Sånn! Hvis alle hekter seg sammen og hjelper meg med å dra, så tror jeg vi kan flytte den. Dere hørte han. Og dra! Wow! Jeg mener, ikke verst. Ja,